Vi er nå litt stresset, men på vei til huset. Denne skal på etterkontroll hos legen på grunn av ørene. For å se at hørselen fremdeles er like fin. Herregud, så lang tid det tok hos legen. For å si det sånn, så gjorde det ingenting at vi var ett minutt for senere, for vi måtte sitte på det venterommet i en time før vi fikk komme inn. Men greit nok, jeg har forståelse for det. De gode nyhetene er likevel at hørselen til dennes er helt perfekt nå. Og væske i ørene er helt vekke. Han har helt tørre ører, og han er normal, rett og slett. Han er frisk. Og det ble vi jo kjempeglade for å høre. Det eneste er at han har jo forhøyet sannsynlighet for å få ørebetennelser og forkjølelser i senere tid nå. Siden han er et ørebarn, men det skal vi fint klare å leve med nå når vi vet at hørselen er redda. I hvert fall for denne gang. Det sto jo veldig dårlig til med hørselen sist. Og hadde ikke det blitt fikset, eller hadde han ikke klart å bli frisk for det liksom, innen to måneder så hadde det blitt permanent. Så det var ikke så kjekt å gjøre. Men heldigvis gikk det bra da. Nå sitter jeg i bilen mens Dennis ligger bak og sover. Han ble jo kjempetrøtt i stakken og måtte vente så lenge. Det var jo midt i luren hans. Men han ligger i hvert fall i bilen og sover nå, mens jeg sitter i bilen. Og Kristoffer, han er å signere jobbkontrakt! Skal vi starte hvor? Der! Så ja, Kristoffer har fått jobb på Egon. Og det er jo kjempekjekt med tanke på at han mistet jobben på tanken nå, for de legger jo ned. Så da får han jobb der igjen. Utenpå nå så skal vi bort på Amanda og handle litt. Da er det tid for ukeshandling. Nå ser jeg at Kristoffer er på vei opp gjennom bakken. Så nå blir det spennende å høre hvordan det har gått. Hei, kjære! Hvordan gikk det? Det gikk veldig bra. Da har du jobb. Ja.
vært en kjapp tur på Amanda og handlet litt før Kristoffer skulle på jobb. Og da fikk vi blant annet kjøpt inn litt undertøy til meg. Og jeg kan faktisk ikke huske sist jeg kjøpte meg undertøy, og i hvert fall ikke så passe. Altså, nå vet jeg at det er helt 100% rett siste, og jeg har ikke hatt det siden jeg, før jeg ble gravid, tror jeg. For nå har liksom klesskapet mitt bestått av en bunke med BH-søvnene, som jeg hadde når jeg ammet. Og så har jeg en bunke med BH-søvnene før jeg ble gravid, og det er jo alt for små igjen, så, som bor midt imellom alt. Men jeg fikk normalt meg i går, og fikk vite at det nå har 70G i BH-størrelse. Så da vet jeg i hvert fall hva jeg skal gå ut ifra, så fikk jeg kjøpt inn et par i dag da. Så jeg også prøvde i prøverommet, så nå vet jeg at jeg passer 100%. Det var kjekt. Og forresten, hvis dere lurer på hva alt det bråket i bakgrunnen var, så er det denne lille hunden min. Så jeg elsker å leke med matskålene. Sånn ser det. Det er gøy. Vær så god. Igjen. Så det er da min guilty pleasure sammen med dette her. Se det! Det er stekte løk, most avokado og karbonader. Oh,
slutta ju amma Dennis när han bara blev ett år. Och efter det så har han druckit kumjölk. Och han dricker det iskallt rätt från kylskåpet utan problem. Det är faktiskt då han syns han är bäst. Så där må vara väldigt ärliga. Han syns han är bäst kall. Vänta, är gott? Dennis i seng, og jeg har planer om å jobbe litt med bloggen og bare slappe av om det Kristoffer kommer inn. Og så vil jeg gjerne si litt om dette med vlogging, altså filme hverdagen vår. Jeg synes det har vært veldig gøy i dag, og noe jeg kunne tenkt meg å begynne med fast. Kanskje et par ganger i uka. Men det innebærer jo en del arbeid, så det hadde vært greit hvis dere synes det var kjekt å følge med på. Derfor vil jeg gjerne be dere om å abonnere på YouTube-kanalen min hvis dere synes dette var gøy. Og hvis jeg får god nok respons på det, så er det nok noe jeg kommer til å begynne med fast. Så, da avslutter jeg egentlig bare her. Forresten, ser dere disse armhårene mine? Altså, jeg skal ta dem frem. Dere skal få se. Det er så sinnssykt galt nå. Altså, jeg har skikkelig pig-sveis. Og jeg kan egentlig ikke gå med hestehale heller. Sånn ser det ut.